endelig kom til Gardermoen også Lufthavn. Jeg skal nå til Marrakesh i Marokko. Oppgaven min er å finne et forskjell på kultur og miljø i Marokko og i Norge. Nå venter vi på at gaten skal åpne. Hovedstaden i Marokko heter Rabat. Men det er Marrakesh som har gitt landet navnet Marokko. Marrakesh betyr noe som går veldig fort. Og det skal vi snart få se. Ja, Simon, nå har du vært i Marokko i nesten en dag. Hva er det som er den største forskjellen fra Norge? Mest sannsynlig det at her er markedet for det meste ute. Og her er det meste huset laget av bur. Og det meste farget er en blanding av oransje og beige. Ja, hvordan er det forskjell på folk her og hjemme? Folk har masse lavere her, så går det masse med hijab og burka og... Ja. Nå er jeg i Eikben her da, og her har jeg spilt inn mange store filmer. Vi har boket oss inn på Hotel Oscar, og det er innenfor murene til Atlas Studio. Det er blant verdens største utendørsstudio, og det blir kallet det arabiske Hollywood. Her står fortsatt mange godt brukte kulisser etter kjente filmer. Flere Asterix og Obelix-filmer har også blitt spilt inn i Astas studio.
This for the three movies for Jaguar. Yes, this is first movie for the movie Cleopatra. The second is Asterix Obelix. This is the Caesar Palace. We change Jaguar for the movie The Ten Commandments. This is the hotel, the temple for the Ramses second temple. It is like the Egyptian temple, Luxor temple. Yeah, come on for Luxor. Vi er nå ca. 20 mil øst for Marrakesh, på den andre siden av Atlasfjellet. Her er nesten alltid tørt, varmt og fint vær. Her borte ligger liksom byen Jerusalem, som ble brukt i filmen The Kingdom of Heaven. Là, c'est toujours pour le communion, madame. Ouais, là, c'est une salle de réunion pour le roi qui était à l'époque du Bénin, ouais. Turisme er en av de viktigste næringene i Marokko. Det er veldig trygt å reise hit, og vi følte oss veldig godt mottekne og passet på overalt vi kan. Her på Hotel Kens i Club Oasis er det helt supert på alle måter. Det har seriøst alt. Nå er vi midt i Atlasfjellene, og kom så høyt du kan komme opp med bil og vei, og vi er nå 2300 meter over havet. Marokko består av ulike kulturer. Berbere, arabere og jøder. Derfor finner du veldig forskjellige håndverk over alt du kjenner i Marokko. Different design. Between every design had some meaning. For example, we have one, two, three. It's the three different tattoo, which can take the ladies in desert. Between for us, it's not polite to tell for the ladies, she married, or she free, or she yet. Sawira er for oss nordmenn mest kjent for Mogador, i kapten Sortebil fra 1814 som viser, og Torbjørn Egner som er veldig glad i å være her. Masa Kordemomme by er inspirert av Sawira og Marrakesh. Internasjonalt er byen mest kjent for at Cat Stevens og Jimi Hendrix bodde her på 60-tallet. Etter det liksom hippieånda svevde over byen. Derfor er det dessverre også mye narkotika her, men det er lite kriminalitet ellers. Folk lever av fiske og turisme, og liker seg i de varme fiskevindene på havet.